Hei og velkommen. Her er vi da forsynet, og vi får hitja nær etter orskonuslene. Til her er ser syskland er vi suttet av forsynet. Og bare nå er vi i desember 2020, og det er senest dag først i dag klokken tjej i morgenen. Da suttet oss vidt åttes til høyre. Og syskland er her viser nuslene, og det er sånn inntil vujere, hentet manen. Og han er 8,5 kilowatt per time og det sværer til 114 kroner inntil vi gjør det. Og halte vi av frem og samme hot, så kjører vi i det som sysselen og neste åtta sløkere at det sværer til 423 kroner eller at det vi bant det av Norsland hentet manen på hentet maten. Og åtta sløkere så kjører vi at det sværer til en av Norsland på 30% mindre enn samme tog jeg skal i fjor. Så det rett og slett positivt på den maten. Men pullen er når vi sysklerne er på en tid, indikerer at vi kunne truste av der og sitte nærre. Så får vi denne snakke stappen fram. Og her sitte vi det i desember 2020, og vi sitte første, andre, tre og fram til 19. desember til vi gjør det. Det er veldig ganske vært nok så interessant. Altså, jeg har fått la måned, og vi kunne bli etter til november, dømme seg oppe midt fire, så blir jeg vidt til november. Vi kunne bli helt etter ut i. Men la dere kontakte ganske november måned, hvordan han er ut. Og stappene her heter kroner. Vi kunne eisende suttje trusk av kilowatt. Suttje det for det, hva tannuslene er. Og CO2-utlattet faktisk eisende. Men lätt att kom för helt att kom till kroner för bills nyast vi och i tajen och nyast är så tycker vi kvad minsta nuslan var och det var 5 november här var nuslan för 6 kronor och mesta nuslan långt i här till högre det är mesta nuslan 1 november och 22 kronor och samliga nuslan är så 411 kronor. Åtta slökare här medelnuslen här som är 13 kronor. Här så kommer vi faktiskt trösta och få en linje fram som visar kvar medelnuslen är. Och det samma är över slökare på ett. Här kommer vi trösta av medelnuslen och sådja samma tojerska i fjör. Det är björsblå. No, men vi kommer trösta ena för 30 för det här borstet. Og sånn det vil sitte seneste togjerska i, samme togjerska i fjor, det var 340 kroner i måned til 411. Og vi kunne eisende dele det opp i Viko, altså her er vi til Viko 45 og i 2020, vi sitte måneder, torsdag, mikdag og så videre. Vi kunne eisende dele det opp i hver eneste kan det, torsdag det er for. Og så sitte vi til nuslene per time. Altså heter om nattene, av midnatt, klokken 1, 2, 3 og så videre. Sånn det her akkurat i gang, tenker man ganske vant det er køleskap eller fristere. Og så vakner folk ganske morgenen her for ikke å se morgenmat. Og 1. november stod til å være tannstaven her vi brukte mest. Og så tycker jag att det är klockan 14 och 15 när det har brukt hela 30 kronor och 30 här. Och att du nyttar sånt jag omföljde. Och vi kunde ens dela det uppvaxt i år. Alltså allt att dela år upp och så tycker jag januari, februar, mars, april och så vidare. Och så tycker jag samla om norslerna nya stäppet för ett åre, og minst av Norsland sånn til egentlig vi i desember, det tror jeg vi i en bare i 19. desember, og mest av Norsland tar i mars. Og så etter det så synes jeg vi denne med i Norsland, og vi kommer til å få til linjene frem. Hette nok så spennende, og synes jeg hvis man vil kanskje inn, hvis man husker om hvor kanskje råkne ikke, så hører hentet mannen inn et eller annet, og sånn at to jeg skal så vi kan få helt ut i detaljer. Vi kan se at det er veldig et av hvis to jeg skal i Kanusland er. Og så for jeg kommer etter av forsynet, la dere kunne
la meg vise deg til, så trus det da boomerse bænt. Det kanskje ikke så eise, men det blir til at trus det boomerse, og så kommer vi etter forsynet. Og her kommer vi på seg om at det blir etter i november, og vi tjøkken alle døgnene. Og vil at de kommer frem etter til det nødgjøste, så trus det bare eiser dobbeltbullene. Så kommer vi frem til det. Hatt av det, fyrt først.